Spekkhoggere blant forskere kjent som en av de smarteste skapningene i det våte element. De jakter i flokk med tydelig taktikk og har til og med egne dialekter. Likevel det sjeldent en for se spekkhoggernes taktikkutfoldelse. Men nylig delte teamet bak Discovery Channels Shark Week en hendelse som aldri har blitt så veldokumentert tidligere. På kysten av Sør-Afrika kan vi se to spekkhoggere sirkle rundt en hvithai på underkant av 3 meter. Plutselig kommer en tredje spekkhogger opp fra dypet og hugger til haien. Den river ut leveren for deretter å svømme videre, samtidig som haien synker ned i mørket. Forsker Allison Towner har studert hvithaiers bevegelser i 15 år. Hun kaller klippet unikt og historisk. Det kanskje en av de vakreste naturhendelsene filmet noensinne, sier Towner til Daily Beast.